Ja, da skal jeg bare ta litt sånn praktisk informasjon helt innledningsvis. Og det er at hvis det går en alarm, så er det nødutgang bak til høyre for meg. Og så er det en ny dør gjennom det røykeområdet her ute, og så er det ut. Så der, hvis det går en alarm, så følger vi den retningen der. Når det gjelder pauser og sånn, så vil det være en kaffepause ca. klokka 11.40. Og da er det jo, som dere så når dere kom inn her, så er det mange utstillere som er på plass med forskjellig materiell og utstyr. Og oppmoder alle til å ta en tur innom der og sjekke hva de har og hva det er de presenterer. Og så skal vi ha en lunsj, og den vil være oppe i bak foajeen, bak resepsjonen. Så vil det være middag senere, og jeg skal komme tilbake med litt mer informasjon om det etter hvert. Så, til første presentasjon og innledning ved politisk ledelse, så har jeg vært så heldig i år og fått samferdselsminister Ketil Solvik-Olsen. Hans departement har ansvar for politikken knyttet til transport av person og gods, elektronisk kommunikasjon og posttjenester. Og inni i der er også Kystverket. Han har vært politisk aktiv for Fremskrittspartiet siden 1988, og i fjor sommer så reiste han rundt i 8 dager, tok og flyttet kontoret fra regjeringskvartalet til sjøs, var ombord i 30 skip, møtte 15 havner og avholdt nesten 60 møter. Og i september i år så deltok statsråden som observatør på SCOPE 2017-øvelsen, store internasjonale øvelsen som Kystverket arrangerte. Så han vet hvor skoen trykker i forhold til beredskap mot akutt forurensning. Så statsråd, vær så god.